grei først her, André hjelper til å dra som du vil. Det ser små greiene selv. Der kommer jeg kommer da, til passering. Thank you.
på en stor kall och läggrönt som ligger borta i grönt. Thank you.
Come on.
Det er dagens plan for junior. Vi skal kjøre da med Nilsen Grinden Solberg Østerhøy, Sandrauken og Fadum. Her det også Kjetil Negren Mikael Solberg som går i tete. Og han går inn i på Soler også. Skulle vi få planer, det er greit å komme. Hør dette for alle disse her da.